Da har vi med oss en helt fantastisk person. Trond Moen, han har altså vært bidragsyter og delt ut penger i søkk og spann til ulike klubber og ulike organisasjoner opp igjennom årene. Trond Moen, nå må du fortelle meg, hvorfor driver du med denne utdelingen av alle disse pengene? Det er jo fordi at idretten gjør noe med personen. Det er så mange eksempler på den usikre gutten eller jenten som gjennom mestring blir et helt nytt menneske. Idretten for deg, hva har den betydd? Idretten har vært veldig viktig. Jeg har prøvd å holde meg rimelig i form, og er jo veldig opptatt av idretten. Og idretten, da kan man bruke som eksempel på, er man forretningsmann og har ansatte, så er det mange gode metaforer fra idretten. Det skulle vært 16. mai-kamp i dag, det skulle vært fotballkamp i stedet for dette her opplegget her, Trond. Savner du fotballen, savner du idretten? Jeg må jo være ærlig og si at 16. mai er jo en del av 17. mai-feiringen, og da er vi på stadion. Og det gledet meg stort da jeg fikk en skjønn 17. mai-blomst fra Vibeke i Brann i dag. Idretten betyr mye for deg, altså. Jentefotball og kvinnefotball, der har du også vært med og hjelpet til. Altså, både Sandviken og Arne Bjørnar har fått penger av deg, fått midler for å få de opp og frem. Hvor viktig mener du kvinnefotballen er? Ja, nå er det noe sånn statistisk at det er opptrent like mange gutter som jenter. Så hvis man er enig om at det er viktig for gutter, så er det like viktig for jenter. Men så har du en del andre ting du også har. Du har vært innom medisin, du har vært innom andre tiltak. Dette, og når du er så heldig og er i den posisjonen, hva driver deg videre med å kunne dele ut noen gang og noen gang? Nei, for det første så har vi jo råd til å gå på kafé og ha jo litt penger. Og det å kunne være med og bygge opp samfunnet, det er en stor glede. Og det har vi tenkt å fortsette med. Nå vil jeg kanskje spørre, du trenger ikke svare, men vi vet jo alle at kommunen, de sliter, Bergen kommune spesielt, andre kommuner sliter med å få i stand ulike arenaer, og likevel du velger å hjelpe dem. Hjelper de å komme med en hand, komme med en økonomi? Føler du ikke at du blir, holdt på å si, en person de kan støtte seg til? Jo, men det synes jeg er helt i orden. Jo flere som kan være med på å bygge et anlegg, jo bedre er det. Og forhåpentligvis så blir det flere anlegg med et samspill. Denne koronatiden, hva har den gjort med deg og dine... Din familie hittil, har det vært vanskelig? Nei, det har det ikke. Nå er vi privilegiert. Vi bor i et hus med stor tomt. Og jeg har mellomste datteren vår boende med sine tre små. Så vi har vasket oss godt på hendene, og så har det vært middag hver eneste dag. Så sånn sett så har det vært veldig, veldig trivende. Men hva tenker du om denne koronatiden? Nå ser du at det har vært mange... Mye dødsfall, spesielt i utlandet. Nå er det på vei ned i Norge. Men nå har jo vi en god folkehelse, og det er kun 4% av Norges befolkning som er antibiotikaresistente. Og vi hadde tiltak som ble satt i gang tidlig, og myndighetene har gjort en framifrå jobb, og vi har vært flinke å følge de forskriftene som er kommet. Helt til slutt, morgen er det 17. mai. Hva skal Trond Moen gjøre da? Klokken 8 skal jeg heise flagget. Og så blir det vel litt pølser og kringler ut på dagen. Så skal det synges ja, vi elsker klokken 1. Så det blir en koselig dag. Det håper vi du får, Trond. Ja, og god 17. mai til dere også. I like måte.